Takterrasse sier seg egentlig litt selv det også, altså hva du skal velge av utevarmer. Ja. Sånne? Har du en vegg... Kortbølge? Ja. jeg oversikter deg. Ja, ja. Har du en vegg på takterrassen din, monter en kortbølgevarmer, det den eneste fornuftige løsningen. Ja. Har du da en sittegruppe som liksom på en måte lenger unna veggen og ikke har noen monteringsmuligheter, så disse varmetårnene her et veldig, veldig godt alternativ. Ja. Det en mellombølgevarmer, så okay. Den gir noe lavere varme. Men fordelen med varmetårnet at du kan sette det veldig tett inntil deg, og du kan styre varmen akkurat dit du vil. Så nå har vi jo satt den på stolen her, så den jo ikke så høy i virkeligheten. Men det et veldig godt alternativ å se etter et type varmetårn som gir ordentlig god varme. Men det kortbølgevarmetårn? Du får tak i kortbølgevarmetårn, og det som veldig symptomatisk for dem da, at enten så har de ett varmerør på høykant, sånn som den kortbølgevarmeren der, ja. Eller så får du også varmetårn da med to varmerør på til sammen 3000 watt. Ja, og vi har en der borte. Ja, vi har den som varmer fotografen vår der, og det klart, det en punktvarmer, så den ment da til å stelle nede ved bena for å gi punktoppvarming nede ved bena. Så den varmer ikke noe stort areale, men den gir lunk ved beina. Og det klart at du... Ja, så ser jeg at det også går litt frem og tilbake, som du ser. Ja, hvis du i det på en måte gavmilde hjørnet og interessert i å dele litt på varmen, så kan den rotere, og da roterer den enten 120 eller 360 grader. Men den kan også stå stille, og det som ofte skjer med sånn type varme som det, at den blir gjerne stående nærmest den kvinnelige delen av husholdningen. Det helt passe. Ja, så det, fantastisk, det et alternativ. Ja, så ja. Da takterrasse, der har du svaret. Veldig bra.